Mors sier at Rikskongsfoss skal smådagskonfyr, fordi den er så mange fordeler. Kjempelike stekeovn med termostat. Kontakt for innsetting av grillelementet. Dette kan tas ut, og det er greit for gjennomhånden. Og dere skulle bare se all den gode maten Mor lager nå. Når vi så går ut, sørger koblingsstyret for at maten er ferdig til vi kommer hjem. Ja, Rikskongsfoss har gjort at Mor får så mye mer tid til overs.